Het hangt terug jouw bazaan. Toont wil ik mijn naam was. Af en klaar? Heb je geld over? Ja. Chauffeur ook? Ja, ik ben klaar. Chauffeur ook in dit schrikscenario. Jorda blir invadert av Maskoa med uovervinnelige krefter og våpen og en grusom sans for humor. Har du, Tor, et spesielt filmsitat? Jeg var veldig glad for at du spør om andre spørsmål. Ja. Et av yndlingsfilmsitatene mine er jo i foreldrefilmen her. Det er sånne små sånne romvesen som springer rundt, og så sier de... Vær så god! Mars Attacks!